Kennt ihr selber Peter, ne? Kim han tøffeste masse, han har slengt masse dritt om Bergen, og han har, han er veldig tøff, altså. For han driver faktisk, han før det ble populært med e-sigaretter, så smugler han det over grensa. Han er så tøff. Stor applaus for Kim, og han er enda tøffere faktisk. Faren hans, den aller tøffeste mannen på hele Hadeland. Folkens, det handler om våre fedre, Dad Brains.